Hallo, ja. Nå begynner jeg å snakke litt på Harald Hårfagre her, som du sikkert skjønner, for nå er jeg ganske sånn ubarbert, og så ser du at jeg har veldig flott hår. Så jeg snakker på Harald Hårfagre, jeg snakker på dette med kristningen av Norge, som faktisk starta med Harald Hårfagre, for han sendte jo sønnen sin til England og på en måte gjorde sønnen sin kristen og så videre, og så tok vel sønnen over som konge eller noe i den duren. Kristningen av Norge starta i hvert fall med Harald Hårfagre, så det er det jeg snakker litt på her nå, faktisk. Men det kan jeg komme tilbake til senere i filmen eventuelt, hvis jeg husker på det, da. Det som Tonje Omdal og faren har opplevd, at det er faktisk mye verre enn det går an å forestille seg. Det er de færreste som klarer å forestille seg hvor ille det er, det som de har opplevd, da. Ja. Det er en del detaljer i den saken der som jeg i hvert fall ikke har tatt for meg, og som jeg heller ikke har satt meg ordentlig inn i. Og det er når du begynner å se på de detaljene at du skjønner liksom at det der er jo, det er jo helt sinnssykt. Det er mye verre enn det går an å få beskrevet med ord. Og det jeg gjør her i denne spillelista, det er at jeg kjører på. Jeg fortsetter med det samme. Det blir rett og slett litt for mye av det samme. Og så kjører jeg på med galskap. Det er en form for galskap som ikke tar slutt, osv. Og da snakker jeg faktisk på hvor ille denne Ryfylke-skandalen er. Hvor ille det er, det som Tonje Omdal og faren har blitt utsatt for, da. Så jeg vet hvor ille det er. Ja. Det er derfor jeg lager så mange filmer, for det her er helt sinnssykt. Og det er sannsynligvis så forstår ikke Tonje Omdal og faren heller fullt ut hvor ille det er. Det er verre enn noen egentlig tør å innse. Så altså, jeg snakker på at Tonje Omdal faktisk er en superhelt, og hvis det er sant at hun er en superhelt, da betyr det noe. Det gjør saken mye verre. For da driver de og prøver å mobbe en superhelt til døde. Ja. Men nå skal jeg gå litt tilbake til dette med lottospilling her, for nå spilte jo jeg lotto i går. Jeg er en sånn kunstner som gjør mye rare ting. Altså, jeg skaper kunst på måter som det egentlig ikke er mulig å skape kunst på. Altså, jeg skaper kunst ved å spille lotto. Det kommer jeg til å bevise i dag. Og jeg skaper kunst når jeg er med på idrettskonkurranser. Jeg er med på en del sånne løp, litt sånne lokale løp og litt sånn motbakkeløp, altså. Og da er det sånn at jeg kommer inn på en bestemt plassering, kanskje det skjer noe underveis i løpet, kommer inn på en bestemt tid og så videre, og det blir rett og slett et kunstverk ut av det, da. Da blir det litt spennende å se i år om det blir kunstverk som handler om Tonje Omdal, eller om det blir kanskje om Anne Marie Torper, eller om jeg faktisk fortsetter å snakke litt på Anne Lenn Nilsen når jeg er med på sånne idrettskonkurranser, da. Det får vi se. Det vet ikke jeg heller. Jeg bare prøver å komme i ganske grei form, sånn at jeg klarer å gjøre den jobben jeg skal gjøre, da, når startskuddet går på disse konkurransene. Ja, jeg kan godt snakke litt på det der. Altså, hvordan oppleves det når man gang på gang skaper kunst, når man er med på konkurranser, og når man opplever at man kommer inn på akkurat det sekundet, og så betyr det noe? Altså, det kan hende at jeg kommer inn på liksom på tiden 18-14, for eksempel, eller det kan være nettopp 18-15, som er da etter 18-14, altså, ikke sant? Det er sånne kunstneriske kunstneriske full tider, da, som jeg har på konkurranser. Så. Nei, altså, hvordan oppleves det når startskuddet går, og så vet du at det her blir et kunstverk, liksom? Det er jo faktisk litt forstyrrende. Og det er nesten som man kan bli nervøs, liksom, for at hva om man ikke kommer inn på riktig tid, eller riktig plassering og sånn, i forhold til, altså, det er nesten så det blir liksom litt sånn tullete. Det blir veldig mye tull. Så, altså, jeg er ganske komfortabel med å kle meg ut som klovn, for å si det sånn, da. Men la meg da bare illustrere det nå, og så går jeg med den der lotto-tippingen min som jeg hadde i går. Det var jo Viking-lotto. Jeg må bare sjekke her, for jeg har mobilen min her, skal vi se. Altså, i går så lastet jeg opp den filmen rett etter at jeg hadde, eller det var faktisk mens jeg spilte lotto, da, så spilte jeg inn filmen, og så lastet jeg opp filmen rett før lottotrekningen var, eller jeg vet ikke akkurat når lottotrekningen var engang, men det, eller i hvert fall litt før klokka 6 lastet jeg opp filmen da på YouTube.
Og så poengterte jeg i den der filmen at jo, det var dette med tretall. Fordi at første premien var på 42, og det tallet 3. Og så hadde jeg brukt 12 kroner, så må jeg tallet 3. Det forklarte jeg i den forrige filmen. Så det var altså to tretall der. Og hva er det jeg snakker på da? Jeg snakker jo på tallet 3, som betyr erting og mobbing og sånn, ja. Som henviser til denne saken til Tonje Omdal. Men det er jo to tretall, så jeg sier faktisk, sier jo ordet eller tallet 2. Ikke sant? Så allerede der har jeg begynt å snakke på Tonje Omdal. Og da blir det litt spennende å da se hvor mange rette hadde jeg, og hvilke tall hadde jeg som var rette, og så videre, ikke sant? Det skal jeg ta en gjennomgang av nå. Jeg hadde to rekker, ikke sant? På den første rekka mi, jeg ble nesten i tvil om det er den første, men den står oppført øverst da, når jeg ser på resultatet. Resultatet her på mappen til Norsk Tipping, så står den rekka øverst, men jeg tror det er den andre rekka, men av en grunn så har den blitt satt øverst. Det skjønner jeg ikke helt selv, men den står øverst. Det var ikke den andre. Det står jo til og med totall før, som liksom er at det er rekke nummer to, men den står øverst. Og ja, den står øverst fordi at jeg hadde to rette kanskje på den da. Altså jeg hadde flest rette på den. Ja, poenget er da at den andre rekka, hvor jeg hadde to rette, den står øverst når jeg skal se på resultatet her. Det betyr at to, altså Tonje Omdal, hun står på førsteplass. Hun tar seieren. Altså hun er best. Det er det det betyr. Altså, du kan godt le, men jeg er ikke ferdig med å tolke det her enn jeg. Og totalt sett så hadde jeg tre rette. Og der har du tallet 3 igjen, ikke sant? Så fra den forrige filmen. Som betyr erting mobbing. Altså at Tonje Omdal faktisk blir mobba. Hun blir mobba for å være en varsler, for å være en kunstner, for å være en samfunnskritiker, for å være en menneskerettighetsforkjemper, for å være en ytringsfrihetsforkjemper. Ja, hele den pakka her. Og så kan du spørre, ja, men hvorfor hadde jeg ikke flere retter liksom, enn bare to? Hvorfor hadde jeg ikke tre retter? For eksempel, hadde ikke det vært litt sånn kult? Hvis jeg skal snakke på dette med tallet 3, så burde jeg hatt på en måte tre retter kanskje i begge rekkene eller et eller annet sånt. Ja, problemet er da at hvis jeg hadde hatt tre retter, så hadde jeg fått premie, ikke sant? Men jeg er jo en klovn, så når jeg spiller lotto, så er det litt av poenget at jeg ikke vinner. Så derfor så kunne jeg ikke ha tre retter, men jeg hadde altså tre retter på tvers av de to rekkene som jeg leverte. Og så er det Tonje Omdal som kommer på topp, og da snakker vi på dette med mobbing. Og så skal jeg bare presisere det, at i den første rekka så var det tallet 23 som står for tallet 4. For det er sånn du tolker tallet 23, det er et tellende tall som teller opp over tallet 4. Så det var altså tallet 23 som står for tallet 4, som var riktig, og så var det 31 som står for tallet 2, fordi at du teller nedover, og da er det tallet som mangler. Når du teller nedover fra 3 til 1, som det tallet står for, da får du tallet 2, så da har du altså tallet 4-2, som er 42, og det betyr tallet 3. Så i den første rekka så betyr de to rette som jeg hadde, det betyr faktisk tallet 3. Og så, i den andre rekka så var det tallet 24, og det vil man ofte tolke som tallet 6, fordi man teller oppover, men man kan også tolke det som at man teller 1, mener teller 2, 3, 4, altså tallet 24 er en telling hvor man ikke hopper over noen tall. Og da står tallet 24 for tallet 3, og det er sånn det er naturlig å tolke det her. Og på den rekka så hadde jeg tilleggstall 3 som et sånn her tolkningshint, som en tolkningsnøkkel, at ja, det er faktisk tallet 3 vi er ute etter der. Så tallet 24 tolkes som tallet 3, og da betyr det at i den første rekka så betyr de to tallene som jeg hadde riktig faktisk tallet 3. Og i den andre rekka så betyr det ene tallet jeg hadde riktig tallet 3. Og da har vi plutselig fått tre tall i forbindelse med resultatene her, fordi at jeg hadde tre rette totalt. Og i den første rekka så betyr de tallene jeg hadde riktig, tallet 3, og det samme gjelder for den andre rekka, at det tallet jeg hadde riktig betyr 3. Da blir det altså 3 tretall, og da er vi på tvers av disse to filmene oppe i 5 tretall, ikke sant? Sånn som jeg har tolket det her nå. Og da kan du se på de der tilleggstallene som jeg hadde, og det var altså 5 og 3, som er de to tilleggstallene jeg hadde i den første og den andre rekka da, henholdsvis. Og da presiserte jeg med tilleggstallene mine, dette med, altså tilleggstallet er et sånt
tilleggsinformasjon, det altså tolkningsnøkkel, et sånn hint at du skal komme fram til 5-3-tall. Det det tilleggstallet som jeg oppga betyr. Så jeg tolka på sett og vis dette kunstverket når jeg leverte lottorekka, fordi tilleggstallet en slags tolkningsnøkkel. Og da må man spørre, i og med at jeg fremhever dette med at det var 5-3-tall, ikke sant, i det her. Da må man spørre, hva det betyr? Og det en henvisning til korsfestelsen av Jesus. Han spikra tallet 5 tre ganger, så dette med 3-5-5-3, altså det en henvisning til korsfestelse. Dette med å korsfeste kunstnere og kritikere. Altså han, Jesus har korsfesta en hånd, og så en hånd til, det jo 2-5-tall, og så korsfesta han begge føttene oppover hverandre, det et 5-tall. Så han korsfesta da. Han spikra med en spikra tallet 5 tre ganger. Ja. Så dette med 3-5, det en henvisning til korsfestelse. Og det det som Tony Omdal ble utsatt for, da. Samtidig så det en setning, betyr tre frem, altså at det noen som trer frem. Så, og det faktisk en superhelt som trer frem når en person blir utsatt for så mye urettferdighet som Tonje Omdal blir, samtidig som hun ikke lar seg knekke. Da beviser hun at hun en superhelt, så en superhelt trer faktisk frem. Derav altså 3-5. 3-5. Ja. Så sånn som dette her, kan man da tolke dette greiene her. Og hovedpoenget dette med 3, som betyr mobbing. Altså hun har blitt mobba nå så lenge, og det myndighetene som først og fremst har mobba Tonje Omdal, og den mobbinga der tar ikke slutt. Og dette her et samfunn som da liksom skal ta avstand fra mobbing. Et øyeblikk her. Men myndighetene jo de aller verste på å mobbe, og de mobber jo og mobber og mobber år etter år, og bruker sin myndighet, altså sin maktposisjon og sine kontakter og sitt nettverk til å mobbe, og til å prøve å mobbe en ungdom til døde. Og dette her faktisk hakket verre enn det som man så på denne Malvik-saken til Line Sommer Hol, hvor politikerne prøvde i Malvik prøvde å drepe henne under rettsprosessen, ved å mobbe henne til døde under rettsprosessen, ikke sant? Men det her faktisk hakket verre, fordi at her både media, også lokalavisa Ryfylke, og politiet, og pressens faglige utvalg med på det. Så alle autoriteter og myndigheter i landet er med på det, rett og slett. Så det faktisk verre enn denne Malvik-skandalen oppe i Trøndelag der. Ja, og da kan du jo lure på liksom, ja, men han der lege Diktype, han har det jo rablet for han jo den ene personen etter den andre, sitter her som klovn, han tolker og verden som kunst, han snakker på superheter, det åpenbart rablet for han. Ja, det meg som snakker på sannheten om det som foregår i Sauda, og til dels i Stavanger også nå. Altså, det den reneste galskap, og det bare fortsetter og fortsetter og fortsetter, og det tar ingen ende. Og det litt viktig å presisere, at Tonje Omdal og faren har blitt utsatt for noe som mye verre enn det som da har fremkommet i disse videoene mine, og det ikke så lett å få all informasjon på bloggen til Tonje Omdal heller. Altså det som har skjedd er ekstremt ille, og det ingen enkel måte å få all informasjon om saken på. Og sånn det jo når en sak blir veldig omfattende, så får man et problem. Man klarer ikke å kommunisere til omverdenen da, hvor alvorlig saken er. Så sånn denne saken til Tonje Omdal. Det helt umulig å klare å sette seg inn i den saken og forstå akkurat hvor ille det uten at man bruker da ekstremt mye tid, rett og slett vier hele livet sitt til å sette seg inn i den saken der. Det altså, du kan si det 1000 ganger verre enn det du skulle tro i utgangspunktet. Og det skyldes en del sånne detaljer. Så
Men det, jeg skal ikke gå inn i det der, for jeg prøver på en måte å gi en omtale av saker som går litt sånn utenom det kanskje andre hadde gjort. Sånn at mitt bidrag blir på en måte noe som kommer i tillegg til det andre kan bidra med, da. Jeg ønsker ikke å gå liksom alt for mye detalj på alt. Men det er, jeg bare sier det, at det er mye verre enn det går an å få sagt med ord. Og hvis jeg klarer å kommunisere at den der skandalen der er helt sinnssyk ved å lage disse videoene og bare fortsette og fortsette og fortsette med det samme, så ja, da har jeg jo lykkes, da. Jeg har i hvert fall lykkes som kunstner, da. Så, og jobben til en kunstner er ikke nødvendigvis å bli populær eller å overbevise folk, men å gjøre et klart inntrykk som kanskje kan bety noe for fremtiden, da. Og nå tror jeg at jeg har en, bare se på den der lottorekka her, altså. Ja, altså du kan tolke det der i hytt og pinne, men det er drit i det, men liksom jeg hadde to rett, og så hadde en rett, og så Tonje Omdal, Theo, hun er nummer en, og så det der har jeg jo snakket på. Det er litt viktig å få frem det der, da. Ja, altså vikinglotto, ikke sant? Viking var det, ja, det har å gjøre med å være litt tøff. Tonje Omdal, hun er faktisk litt sånn viking. Jeg tror faktisk hun blir kalt vikingjente, og det er enkelt som kaller deg for en vikingjente. Ja. Så jeg minner om det også når jeg spiller vikinglotto da, og kobler det opp mot Tonje Omdal. Ja. Altså viking, altså det er norsk-engelsk, det er we, altså vi er konger. Altså Tonje Omdal og faren, de er faktisk konger, de er helt konge. Og hvorfor er de konge? Jo, fordi det er et forhold der mellom hvor mye urettferdighet de har blitt utsatt for, og hvor modige og tøffe de faktisk er. Det er så enkelt som at hvis du skal gjenkjenne en superhelt, så må du se på hva personen har blitt utsatt for, og så må du se på hvor tøff personen faktisk er, til tross for at vedkommende har blitt utsatt for alle de tingene der. Så Tonje Omdal og faren, de er faktisk knalltøffe, og de er superhelter. Det er sannheten. Ja. Nå fikk jeg litt lyst på å bare stupe innom denne her, fordi at det er mange superhelter som går under radaren, og Anne-Marie Torper, hun er en av de superheltene som går under radaren. Jeg ønsker å bare tolke den der nå, for jeg var inne på den i forrige filmen, og da snakket jeg på det at hun skulle ut og ri, ikke sant? Men så ble det ikke noe av den der ridningen, hun skulle ri på hest. Hvordan vil du tolke det? Det ble ikke noe av den ridningen, altså det ble ikke noe av dette med hest. Og hva er det man sier om hest? Jo, man sier hest er best. Så hun sier da at dette samfunnet her, det mangler standarder. Fordi at det blir ikke noe av det som er best, altså det blir ikke noe av hest. Ja. Nei, det er sant. Det er godt poeng. Og så samtidig så er det dette med å ri, at når hun har blitt utsatt for noe som er kriminelt, og som er en forbrytelse mot menneskerettigheten, og en forbrytelse mot en baby, da er det faktisk Anne-Marie Torper som skal ri, det er hun som skal ri andre. Det er ikke hun som skal bli ridd, men altså når hun da skal ut og ri, så blir det ikke noe av. Derfor hun sa det den 16. april, at hun skulle skrive den neste dagen. At det er en rapport fra den der ridningen, men utifra bloggen nå, så må vi da tolke det som at hun ikke red, det ble ingen ridning, det ble ikke noe hest. Og da snakker hun på det, hvordan dette samfunnet her fungerer, at den som blir utsatt for urettferdighet, som da egentlig skal ri andre folk, ikke sant, være på andre folk og bare rumpekjøre dem, ja, den får ikke gjort det samfunnet her. Ja. Og det skyldes faktisk at man mangler standarder. Så du kan godt koble det der med at hun ikke rir opp mot at man mangler standarder. Altså dette med at man ikke får det som er best. Hvis man har standarder i et samfunn, så fører det til at det er selvsagt at de som blir utsatt for urettferdighet tar et oppgjør med de rasshøla
som ansvarlige da. For da fremstår de rasshøla som helt uakseptable, for man har faktisk standarder. Og da vi tilbake til denne Ryfylke-skandalen til Tonje Omdal og faren, som nettopp handler om at de har blitt utsatt for ting som helt sinnssykt, og som det ikke går an å beskrive kortfattet. Du kan ikke gi en fullgod beskrivelse av det på en kortfattet måte, og det så omfattende og så graverende at det rett og slett vanskelig å forstå hvor alvorlig det Ja. Fy faen. Det gjør det ikke. Men da skal folk faktisk egentlig forstå at liksom, ja, men nå må jo hun ri de folka, hun må jo rumpekjøre, hun må jo ta de folka der. For vi har jo faktisk standard i dette samfunnet her, det som Tonje Omdal har blitt utsatt for. Det faktisk helt uakseptabelt. Og da det plikt av hennes å rumpekjøre de der folka i Sauda til helvete. Så det dette med standarder, og det at man nærmest har en plikt til å ri rassøl, det hører sammen, og det det som Anne-Marie Torper snakker på når hun snakker på at det skulle bli noe av denne hesteridningen. For det hun sier når hun ikke omtaler den, så slik hun har lovt da. Hun kan godt tolke det som en sånn henvisning til Tonje Omdal sin sak, det med hesteridningen som det ikke blir noe av. Tonje Omdal, hun skal jo ri de folka i Sauda til helvete, men i stedet så det de som rir henne. Altså, det jo sinnssykt. Da har man ikke standarder, for man klarer ikke i dette samfunnet her å identifisere hvem som rasshøl, og hvem som skal ris, og hvem som skal ha ris. Jeg har en sånn risbar her, altså. Dette med å ri, det har å gjøre med hvem som skal ris. Altså, Anne-Marie Torpe, hun sier her at den som best ikke skal ris, for hest best. Og den som best skal ikke ris, og hvem det som best? Jo, det Tonje Omdal. Hun best. Så det et veldig godt poeng som Anne-Marie Torpe har i bloggen sin der. Altså, skjønte du? Den som best skal ikke ris. Nå, men Tonje Omdal skal ikke straffes, men hun skal uansett ikke... Hun skal ikke bøtelegges på noen måte, ikke faren, ingen der som skal straffes på noen måte, for de har allerede fått straffa siden mer tid. De har blitt forhåndsstraffa for alle mulige forbrytelser. Og samtidig så de superhelter. Og når det en superhelt, så du i prinsippet over loven. Og det ikke noe som samfunnet kan bestemme, det sånn det Og dette samfunnet her har vi faktisk misforstått det aller meste. Og nå skulle jeg egentlig snakke litt på dette med Harald Hårfagre på slutten av filmen, men det blir litt sånn vanskelig, hvordan skal jeg koble inn det da? Fy faen. Ja, jeg må bare ta den der da. Altså, det faktisk blodig urettferdig at jeg ikke vant førstepremien i lotto nå, sånn at jeg kunne gi den til Anne-Marie Torper, til Tonje Omdal og til Anne-Marie Nilsen, sånn som jeg lovte da. Det blodig urettferdig. Men nå jo dette her kunst, altså det en eller annen intelligens som har servert den der lotto-rekka der. Kunne ikke den intelligensen ha servert en riktig lotto-rekka? Altså... Ja, for du ser jo det at det er jo ikke tilfellig hva jeg tipper. Men samtidig så det et poeng at jeg ikke vinner, liksom. Altså jeg hadde tre rette jo, når du har tre rette, så får du premie. Da hadde det vært 55 kroner, da. Men jeg hadde tre, som en klovn, så hadde jeg tre rette på tvers av to rekker. Ja, og da hjelper det ikke, vet du, når det klovn, så får du ikke premie. Det kunst, men altså, det noen her som et rasshøl. Det faktisk slutten på all religion. Den der lotto-tipping her med i går, det faktisk slutten på all religion. Så, altså, jeg gjør det motsatt av Harald Hårfagre.
Nei, hvis du går og analyserer det, så det bare ok, greit. Hvis du klarer å tenke, så det faktisk sånn det. Og nå sitter jeg og spiser sjokolade, og det ingen som ser denne filmen her som klarer å tolke hva det betyr, selv om jeg har sagt i andre filmer. Sjokolade, det betyr life is like a box of chocolate, you never know what you're gonna get. Ok? De folk som er psykopater og som styrer i dette landet her i dag, de tror at de det eneste som kan være et rasshøl. Ja. Hvis du ikke klarer å forstå hva jeg sier nå, da har du ikke en veldig høy intelligens. Det visste vi jo fra før, så. Altså det som skjer i denne verden her, bare for å presisere hva som skjer her, så det at rasshøla får akkurat som fortjent. Hva det rasshøla har fortjent? De har fortjent å holde på slik som de gjør år etter år. Det det de har fortjent. Altså disse folk kommer til stedet, de har fortjent å gjøre alle de tingene der mot Tonje Omdal, som en superhelt. Og de har fortjent å holde på år etter år. Hvis jeg nå hadde vunnet i lotto, så hadde jeg på en måte gått inn og avbrutt litt av det greiene der, og hadde kanskje fått folk til å tenke. For når noen blir rik, eller når det er snakk om mye penger, da blir på en måte folk mesmerisert, da blir de hjernevasket. Da de plutselig mottagelig for å tro på alt mulig rart når det gjelder penger, men når jeg ikke vinner, så avbryter ikke jeg det der galskapen borti søvda. Da det ingen sjans for at jeg gjør det. Hvis jeg hadde nå vunnet i lotto, så hadde jeg vunnet neste gang og neste gang, så hadde jo folk fått øynene opp og begynt å lure på hva som skjer. Ja, men da hadde jeg avbrutt det som de holder på med borti søvda. Og jeg synes at det helt sinnssykt at jeg ikke gjør det. Altså kan jeg ikke bare vinne i lotto og så bare kjøre på, og så bare rumpekjøre folk og så bare få en slutt på all den der faenskapen. For jeg synes det at Tonje Omdal burde fått en haug med penger, og der burde Anne-Marie Torper, Anne-Len Nilsen og så videre. Det er det jeg synes. Men som kunstner så klarer jeg ikke annet enn å bare unngå å vinne og gjøre det ved å skape kunst. Og da er jeg faktisk en klovn. Og det er latterlig. Det er få ting som gjør meg så sint som at det ikke går an å bare vinne i lotto, liksom. Du ser, nå har det svartnet på meg her. Altså, det er en av de tingene. Men det jeg vet er at når jeg spiller lotto, så skaper jeg kunst. Og det er som jeg sier, når jeg på idrettskonkurranser, så skaper jeg også kunst. Så dette her, det kommer til å balle på seg utover sommeren, og det må jo bli noen videoer eller et eller annet utover. Kan hende at tempo på videoene går ned litt. Så det. Men ja, denne galskapen her må fortsette, fordi at galskapen i Søvda, den bare fortsetter og fortsetter. Og det som jeg synes at du bør tenke over, du som ser denne filmen her, det er, men er det ikke det de folka i Søvda har fortjent? Har de ikke fortjent å bare fortsette og fortsette å gjøre det? Det er mot Tonje Omdal som en superhelt.